Cupfinalequiz 2014. Oppgaven står definert her, og veldig kort oppsummert så følgende ligning oppgitt, der x lik antall solgte pledd, altså etterspørsel. P her prisen på pledda. Pris, det den der, og x-en her etterspørsel. A og B koeffisienter som gitt ved disse tallene her. Da består oppgaven i følgende. Dersom pleddprodusenten setter prisen til 120 kroner, hvor mange pledd selges da? Og det de spør om i oppgaven, det å finne x-en, altså etterspørselen antall solgte pledd, når prisen settes til 120. Så da bruker vi den ligningen her, som sier at x er lik a minus b ganger p. Og så setter vi det her inn og får 28.000 minus 175 ganger prisen, som 120. Setter vi inn det i en kalkulator, eller tar det i hodet, så får vi 7.000. Med andre ord, dersom prisen 120 kroner, så selges det 7.000 pledd på cupfinalen 2014. B. Dersom pledden gratis, hva da etterspørselen ifølge modellen i ligning 1? Altså hvis prisen 0 kroner, den der lik 0, da får vi. Altså x lik a minus b ganger p. Og så setter vi inn 28.000 minus 175 ganger 0. Og det blir jo 28.000. Med andre ord, dersom det gratis pledd, de bare deler ut gratis, så det 28.000 som tar imot gratis pledd. Se. Tolk svaret i oppgave B. Hvordan skal vi forstå dette her? Og da trenger vi litt kunnskap om Ullevål stadion. Og i fjor, når det var cupfinale i 2013, så var det 25.000, mens i år så ser vi at det 28.000 tilskuere. Det betyr at siden det 28.000, så dette kapasiteten på Ullevål, det betyr at samtlige tilskuere får pledd. Kapasitet Ullevål er lik 28.000. Det betyr samtlige tilskuere får pledd. Det den tolkningen her nå. Så det betyr at den koeffisienten A her, som ligger innebakt i ligningen, det faktisk kapasiteten på Ullevål anno 2014. Så en liten ekstra oppgave, en liten ekstra kommentar. Hvis vi plotter den ligningen her, så er dette her en såkalt lineær ligning. Og fordi at koeffisienten B her, den som sådan, positiv, men på grunn av den minustegnet der, så altså dette her en lineær ligning med negativ stigningstall. Det betyr den går nedover sånn. I tillegg til det så har den begrenset gyldighetsområde, nemlig at prisen skal være 0 mellom 0 og 160. Det kun da den forenklede modellen her gyldig. Så la oss se hva det betyr å sette prisen lik 0, for her har vi plottet prisen, og her har vi plottet etterspørselen, eller antall solgte pledd. Det betyr antall solgte pledd som funksjon av prisen P. Så hvis vi ser på prisen og setter den lik 0, så kommer vi hit, og det tallet der selvfølgelig 28.000. Det betyr at dette skjæringspunktet der, til den lineære linja med y-aksen, kapasiteten til Ullevål. Kapasitet til Ullevål, det dette punktet på grafen. La oss se på dette punktet her. Det betyr skjæringa med x-aksen. Og det her foregår inntreff når
Prisen er 160 kroner. Det betyr at dette punktet her, da det er det punktet da det er null etterspørsel av pledd. Det betyr at da er det så dyrt, syns folk, at ingen kjøper pleddet hvis de priser seg til 160 kroner. Det er altså tolkningen av skjæringspunktet med henholdsvis x-aksen og y-aksen.